Her er da spontan intro på dagens første videoblogg. Hallo. Er det ikke gøy? Ja, det er veldig kult. Er det noe du vil si? Du setter standarden på intro. Ja, jeg vil bare si at Dan er veldig glad for å ha veldig mange nye lesere, så fortsett sånn, så fortsetter han å blogge noen år til. Veldig bra. Veldig ærlig. Og så har vi da Simen, som skal starte sin prolog klokken 12.09.30. 12.09.30. Jeg er 12.04. Og vår siste senior i U6 Sverige er da vår kjære Alexander. Han er da godt oppvarmet. Og du starter klokken 11.42. 11.42 blir sånn han tatt. Da er det bare å gi opp for de andre i U6. Så skal vi komme med en liten rapport etter vi har syklet. Det blir jo spennende om Simen i det hele får seg skotrekket. Jævlig. Dette her blir gøy. Kul uke i Sverige. Jeg skjønner lille lille. Antakeligvis Ryes bestemann. Simen. Med 3,5 par. Så Alexander, langtidssykdom, hvordan føltes det? Nei, det er greit å greit bare tilbake igjen. Det er tilbake. Jeg fikk luft, jeg er superfornøyd. Dårlig strie, så i morgen skal jeg hente flasker og liggebrudd og TV-feltet og kjøre opptrekk. Det blir digg. Så det blir mye fram og tilbake. Men nå er det straffetrening på gang. Så plassering vet vi ikke enda, det får vi vel vite relativt snart. Så peace out! Så raskt får du altså postkaffe. Selv om du er i Sverige, så stiller postkaffe opp. Det her skal være kaffe. Det er det. Både fra Etiopia og Brasil. Herlig. Så gå inn på postkaffe. Klikk bestill, og så tar det 5 minutter, og så er de i posten. Nå er det da lunsjtid etter at vi har syklet ned dit. Nå har vi fått levert, som dere så, litt brasiliansk og etiopisk kaffe. Hva funker reisekitten din? Funger veldig bra. Er du fornøyd? Veldig bra. Anbefales. Skål. Skål. Og Alexander, for første gang. Jobb med saken, reiskitt kaffe, anbefales, ekstra vatt i morgen. Lillehammer kjørte jævlig bra i dag, så vi må henge oss med de, og smiske med de, ut uken. Nå er det lunsjtid før Tour de France. For de som lurer på hva vi gjør mellom etappene på etappen dit, så setter vi på startnummer, noen av oss. Noen studerer Tour de France-etappen. Andre prøver å se sofistikert ut med briller og halsover. Mens vi da nyter Le Tour de France. Så hvem tror dere vinner i dag? Etappen i dag? Ja. Jeg tror Alejandro Valverde vinner i dag. Jeg vil si det også, men jeg må si Rodriguez, da. Sky sitter der. Ja, Sky sitter der. Da er det action på gang i Tour de France med Sidevin. Cancelara Taluca. Og kaffekopp nummer for dagen. 13. Nei. Han ljuger, det er nummer 16, ikke 13. Det er jo greit med god kaffe. Så er det å anbefale, hvem er det som lager den her egentlig? Er det Freya? Jeg tror det er Freya. Mørk sjokolade med pistasje og havsalt, tror jeg. Veldig, veldig anbefaler. De her er klatrerne våre, så de får ikke noe. Dessuten har jeg spist 3-4 lunsjer i dag, så du tar det for seg. Du ser det, du. Så mye lunsj innen bord. Så er det han med briller. Han blir...
Her er da det vi ikke gjør når Tour de France... det vi gjør når Tour de France ikke går. Da er det... Buning. Buning er meldt over og ut. Så kan vi jo se om vi gjør det samme i morgen, om vi kjører felles løypa etter vi har spist middag. Hvis folk har lyst til å se på... Ja, det er en veldig grei... Vi kan jo se på den før. Nei, vi rekker den nesten, vet du. Det er ikke noe poeng hvis vi skal sykle, hvis vi skal kjøre igjennom sammen. Felles start i morgen. 140-ish kilometer. To barer. Småkaker, for ikke gå lei bare underveis som energi, og untapped maple syrup som gel, så ikke magen skal slå seg vrang på de kilometerne. Det er vel egentlig det. Nå ligger gutta bare på chilleren.